Det begynner å nærme seg jul. Ja, eller vi er i hvert fall nærmere i dag enn hva vi var i går. Men det er jo aldri for tidlig å begynne å forberede seg, slik at jula ikke kommer som kjerringa i julekvelden. Med oss på kjøkkenet i dag har vi fått flott besøk, og det er vel begge å se over til deg, Hanniken Huitfeldt. Alright. Ja, nå er jeg spent. Først og fremst så vil jeg bare si at jeg er liksom ikke den som lager mat hjemme, da. Det er det mannen som gjør. For kvinnens plass i det 21. århundre er liksom ikke på kjøkken. Det er i ledergrupper, det er på Stortinget, eller det kan være som gründere. Mannens plass derimot er, som jeg pleier å si litt sånn skamløst, enten på kjøkkenet, eller i senga, eller i fengsel på seksuell trakassering. Jeg skal lage tradisjonell norsk julebakst i dag, nemlig pøppkaker. Først og fremst må du sørge på å gna deien. Den tar du, altså da du tenker på noe som provoserer deg. Da kan du for eksempel, du kan tenke på mannfolk for eksempel. Mannfolk! Rimelig provoserende, ikke sant? For å få ut aggresjonen. Det er flott. Mannskrist! Så, her har vi da... nå er deien akkurat slik som vi liker mennene våre. Litt sånn myke, og vi kan forme dem akkurat som du vil. Her er da noen sånne former. De er, ja, den var rimelig provoserende. Altså, her var jo typisk sånn tradisjonell kvinnekikkelse med kjole, langt hår og timeglassfigur. Den går rett i søpla. Og erstattes med denne litt mer moderne kvinnekikkelsen med laptop, mobil og litt sånn stiv nakkemuskulatur på grunn av tidsklemma. Så må vi også lage mennene. Og da kan helt sånn tilfeldig kan vi ta denne her grisen. Ja. Sånn, da presser vi bare ut noe sånne. Damene, de skal stekes på 180 grader i ca. 20 minutter, mens mannsgrisene, de skal brenne på 500 i ca. 2 døgn. Så da sier jeg bare bon appétit.